Ja, det var deilig. Først fjellrype og skotte, tror jeg. Jeg tror helt sikkert. Det var noen lenger ned her, de lette på vantorg. Først å vite dem, men da var de bort. Så sykt artig å treffe oss her da. Det kan være zoom også, for det var 3 det også. Så artig. Legg her, så artig at du ville være med på rypejakt. Hvis du vil se mer jaktfilmer, teltfilmer, friluftsliv generelt, trykk på abonner, så får du se enda mer filmer fra meg. Artig ryp. Deilig.